møter denne folkekjeringen hvert år, så kan den komme til, og så hun kidnapper unger og drar med seg til Blåksberg og masse rart, og gjør leven på gårdene bortover og tar dyra. Og hvis du ser oppe i gården her nå, så i høst så tok folkekjeringen, for da var det nok ei som hadde overlevd, tok på flaggstonga oppe. Og det er sånt som skjer og gikk for støtte også. Så nå har vi jo sett opp ny flaggstong også, bare på grunn av den der. Er det noen av barna som vet hvor Blåksberg ligger henne? Tyskland. Helt korrekt, Blåksberg er i Tyskland. Men du får vel se om å gjøre oss klare. For at hun pleier å komme østkante og så dra mot sol, og så svinger hun nedover mot Tyskland. Så du får se hvor hun kommer, den sa. Hva? Oi! Påskekjæringa! Du må påskekjæringa! Er du kommet før? Du må bare følge meg her hele tiden. Gå igjen, gå til deg, Henrik. Jeg ser på! Den der var! Den gikk! Da har vi i hvert fall tatt deg! Ja, men bare fanger det, fordi morfar er riktig mann. Han er god på skite. Han er riktig mann. Den lever ikke lenge, skal jeg si deg. Jeg har fortsatt, og så tar jeg en tur på deg!